Med utenarmer. Armer. På begge sider. Og så har du Tore Sand. Front replacement step. Rear replacement step. Hva annet har vi? Shuffle step. Samme som vi kaller slide-up. Men raskt. Samme hånd som Caballero. Og så har du male triangle. Det er en trekant med spissen der. Starter på venstre, samler beina og går ut. Høyre. Med elevation. Så har vi female triangle, det er en V. Caballero steg, ut til siden, skrått diagonalt. Skal ikke steppe inn. Slide. Så beinet skal litt over senterlinja, men ikke inntil. Så bare bitte litt grann. Bitte litt grann. Full triangle. 1, 2, 3. Høyre, venstre, venstre. Eller venstre, høyre, høyre. Og så er det koppen, ja. Starter sideveis. Step, step, twist. Step, step, twist. Step, step, twist. Step, step, twist. Med elevation. Og så er det sidestep. Her. Lite steg, ta med den foten litt grann, som Caballero, vri hofta. Åja, det er sidestep. Ja. Tilbake til senter, sidestep til høyre, sidestep til venstre. Largo mano sidestep, 1, 2. Tilbake, rett opp. 1, 2. Tilbake, rett opp. Det er Largo mano sidestep, 2 stykker. Og så har du cross-step. Her, kryss foran, cross-step. Kryss bak, kryss foran når du går frem, kryss bak når du går tilbake. Så må du vise at når du krysser foran, det ser ut som du er knyttet fast, men du kan slå. Så har du Largo mano triangle, shuffle. Det er en V med vinger. Du går hit, hit. Og tilbake. Largo mano shuffle. Largo mano triangle, triangle. Shuffle. Shuffle. Ikke truffle. Largo mano caballero. Largo mano triangle caballero. Kort, kort. Kort, kort. Samme mønstre. Full diamond. 1, 2, bytt bein. 3, 4. Høyre, venstre, venstre, høyre. Andre veien. Venstre, høyre, høyre, venstre. Vi legger opp stokkene da. Og så har du
Largomano Diamond. Store. Mm. Da har du kryss. Hvor det står her. Tolisan. Shuffle. Kryss, Tolisan, shuffle. Å, ja. 1, 2, 3. Husker du det? Mm. 1, 2, 3. Det er alt opptaket. Så er det slag. Jeg kan ikke den. Savoy starter herifra. Fra åpen, dette er åpen, senter, lukka. Åpen, senter, close. Savoy starter herifra og slår enten ned, eller tvers over, eller oppover. Det er Savoy. Aldaves slår herifra enten ned, eller tvers over, eller oppover, fra lukka posisjon. Samme slaget, men fra lukka. Setter man de to sammen, så får du crossada. Crossada kan gjøres raskt og rolig som en slags hinder på motstanderen, eller det kan slås hardt. Ikke sant? Det er crossada. Boat Arab, fra senter, høyt, til her. Sigvat, fra senter, lavt, til opp. Fra lavt, til opp. Det er, ja, vi sier det sikkert når vi tar noe. Ja. Og så har du drumming. Mm. Enkelt drumming. Bare passe hodet ditt så du ikke blir slått. Og så har du... Kanskje du kan ta abecedario, eller? Ja, abecedario er jo ikke... Alle slaga, basic slaga i foundation, er det samme som abecedario, men du skal ikke sette det sammen. Du skal gjøre ett og ett, vise ett og ett. Ja, men jeg vil øve mer med abecedario. Ja, men jeg synes du skal bestå foundation først. Du kan jo abecedario, egentlig. Lansana. Ikke navnene. Nei. Ikke navnene. Nei. Hvor er den boka? Filmer du, eller? Du stopper da, så du skal prate om. Boka, øvingsboka. Den er også Adrian. DVD-en er her. Det er mer teori da. Viser ham og guru alt sammen. Lansada, tvers over. I midten. Høyt. Lavt. Pilipet. Diagonalt ned og opp. Ned og opp. Eller ned og opp. Skrått, ikke sant? Redondo. Liten sirkel. Stor. Liten sirkel, stor. Liten sirkel, stor. Liten sirkel, stor. Det kan gjøres her nede og opp. Det kan gjøres i midten. Det kan gjøres ovenfra og ned. På begge sider. Twirling. Og kan snu med nødsjakk, ikke sant? Sak-sak. Bare å stikke. Høyt. Kan følge klokka hele veien rundt. Åja. Ponyo, slå med bånd, kan følge hele veien rundt. Så har du abanico. Og høyt og lavt. Og så har du batik. På den siden, eller... På den siden. Mm. Det er vel de. Skal vi se. Tolak. Bare stokken på tvers. Inn. For eksempel her. Eller her. Eller i beina. Tolak. C-cut. En liten sånn. Det er C-cut. Du lager en C. Jeg tror det er alle sunket, har vi ikke tatt. Toppen av stokken, som en krok, så skal du treffe med tuppen av stokken. Mm. Der, og så må du flytte der. Eller der, så må du flytte. Skal vi se. Her er toppen av stokken. Treffe inn der. Eller der. Mm. Det er så fint.
planting the rice drill. Det er å sette fram beinet, ta det vekk, sette det fram, ta det vekk. Se på føttene mine. Herifra til hit, derifra til dit. Da er det vridd her nå. Baiting. Og så har du Pamboan Cincotero. Mønster, det er drill vi snakker om nå. Mm. En, to, tre, fire, og midten. En, to, tre, fire, og midten. X-pattern. En, tvers over lavt, opp, tvers over høyt, og midten. Og så andre veien. Ned, tvers over lavt, opp, tvers over høyt, og midten. Mm. Yolo Cincotero. Det er de fem første av Vestedario. Høyt, lavt, høyt. Andaves, forsterka og drumming. Til deg. Til. Høyt, lavt, høyt. Andaves og drumming. Og så har du chamber drill. Det er bare å identifisere. Jeg sier til deg. Open high. Nå skal stokken opp hit. Open high. Mm. Center middle. Closed low. Mm. Så vi har open high, open middle, open low. Center high, center middle, center low. Closed high, closed middle, closed low. Og den kalles? Chamber drill. Chamber drill. Og så er det stick target drill. Og den er litt mer komplisert. Mm. Da står en person sånn. Så skal du si blinkene og gjøre slag og fotarbeid og slå deg ned på den ene siden opp på den andre siden. What? Skal du filme da? Skal vi se om du har noe stopper?